Men en ting som vi i hvert fall husker fra 1984 er at vi hørte Caroline Krüger synge, og hun skal åpne nyttårsballet her nå. Caroline, hun driver på med mye rart. Hun er både komponist, tekstforfatter, arrangør, vokalist og pianist. Det er ikke verst. Det er mye det, Caroline. Hva er det du skal gjøre? Jeg skal synge en sang som heter Hvorfor er det meg? Men når du lager en sånn melodi, hvordan gjør du det? Jeg gjør det. Det blir for min del så sitter jeg alltid ved piano. Fordi jeg spiller så mye piano da. Så begynner jeg å slå akkorder, og så begynner jeg å nynne til, og så blir det liksom lenger og lenger fraser. Og til slutt så har vi som regel refrenget først, og så kommer verset etterpå. Så tekst og melodi, det lager du samtidig? Ja, teksten bare, når jeg sitter og nynner, så kommer teksten seg selv. Men den sangen som du skal synge nå, den handler om noe ganske spesielt. Hvordan har du kommet på ideen til den teksten? Jo, sangen handler jo om mobbing da. Du leser jo mye om det, du kanskje ser det, du hører om og snakker om det, sånn. Så lager det seg inn i underbevisstheten din også. Når vi sitter og spiller, så kommer det seg selv ordene. Og med seg har Caroline Iver Kleive og venninna si Sissel Kjørkjebø.